Takk, president. Det er bred politisk enighet i Norge om betydningen av å ha et skattesystem som sørger for at internasjonale selskaper beskattes, og som reduserer muligheten både for skattetilpasninger som overskuddsflytting og dobbeltbeskatning. Regjeringen har også gjennomført en rekke tiltak for å motvirke skattetilpasninger som uthuler skattegrunnlaget. Innstramminger i rentebegrensningsregelen og i hjemmehørende begrepet, samt innføring av land-til-land-rapportering til skattemyndighetene for multinasjonale foretak, er eksempler på slike tiltak. Det er også gjort innstramminger i beskatningsreglene for utbytte fra utenlandske selskap. Likevel er det slik at den digitale virkeligheten fortsatt utfordrer de internasjonale reglene for beskatning av multinasjonale selskap. Når verdiene i økende grad er immateriell, digital og grenseoverskridende, ikke lenger et 100 år gammelt internasjonalt rammeverk for skattlegging av selskaper basert på fysisk tilstedeværelse tilstrekkelig for å sikre en rettferdig fordeling av beskatningsretten. Økende bruk av kryptovaluta og blokkjedeteknologi utfordrer også kompetansen til å fastsette de reelle økonomiske verdiene på selskaper, på transaksjoner og på overskudd. President, Norge er en pådriver i arbeidet som pågår i OECD med å utvikle nye felles skatteregler som kan møte disse utfordringene. Derfor var det viktig å forlenge behandlingen av denne saken etter at OECD tidlig i oktober la frem et forslag til et nytt globalt skatteregime, en skisse til en internasjonal løsning på hvordan man kan skattlegge den digitaliserte økonomien konsentrert om de forbrukerrettede virksomhetene. Det vil innebære at alle land får rett til å skattlegge en viss andel av den verdiskapingen som skjer i landet, slik at høyprofitable konsumentrettede multinasjonale selskap, digitale selskaper inkludert, må betale skatt i de landene de opererer. Muligheten til å flytte overskudd for å unngå skattlegging vil dermed være fjernet. Unntaket for det vil etter OECD-skissa være industrier basert på utvinning av naturressurser for Norges del, for eksempel olje og gass, som fortsatt skal skattlegges der de utvinnes, ikke i sluttleddet av verdikjeden. Altså et vesentlig unntak som er av stor betydning for norsk økonomi, president. Skattlegging av grensekryssende digital virksomhet er en internasjonal utfordring som må løses gjennom internasjonalt samarbeid og utforming av gjensidig forpliktende avtaler. Her skal Norge fortsatt bidra aktivt, og OECDs siste forslag viser at vi er et langt skritt videre. Dersom forslagene får nødvendig prinsippavklaring på G20-møtet i januar, vil man kunne gå videre med detaljutforminger, fastsetting av terskelverdier og skattesatser som skal gjelde i ulike tilfeller. Målet er en konsensusbasert, stabil og langsiktig internasjonal skatteløsning som fjerner behovet for at enkeltland innfører egne tiltak for å sikre skatteinntekter. Ensidige tiltak vil kunne ramme norsk næringsliv. En konsekvens nå skjer Frankrike merker fra USA, og en slik utvikling er vi ikke villige til å bidra til, president.